Noen timer til en ny sesong i La Liga, og vi har selvfølgelig fått med oss en som har veldig peiling på La Liga. Flytt kamera bort hit, Jonas Giæver, velkommen. Tusen takk skal du ha. Vi skal snakke litt om Lionel Messi, vi skal snakke litt om Martin Ødegaard, og vi begynner selvfølgelig her i Norge. Martin Ødegaard, klar for et år nå i Real Madrid. Litt uventet, vi trodde først han kom til å ta et år i Sociedad, men det ble i Madrid. Litt om dine tanker når du ser Martin Ødegaard i Real Madrid-drakta i år. Det er jo veldig surrealistisk da. Det er ikke noe man kanskje har tenkt at skulle skje, at en nordmann skulle spille i Real Madrid. Og det er et år før tiden. Man trodde at han skulle bli et år til i Real Sociedad. Så det er morsomme dager for norsk fotball, det er morsomme dager for Real Madrid. Og jeg tror også at han kommer til å få en viktig rolle i Real Madrid denne sesongen her. Mange kamper på kort tid, altså sesongen blir jo komprimert til grunn av korona. Da skal han spille mye, mye fotball, og så tror jeg at han anses som arveprinsen til Luka Modric. Oi, det er ikke hva som helst. Hvorfor tror du han hentes tilbake ett år før planen? For det er gratis. Real Madrid kan hente tilbake gratis, og Florentino Pérez, presidenten i Real Madrid, har sagt at de ikke har råd til å hente spillere, og det har vært ganske tydelig at Zidane har lyst på en midtbanespiller. Paul Pogba har vært koblet i mange, mange herrens år, virker det som. Martin Ødegaard har hatt en fantastisk sesong i Real Sociedad tidligvis. Han ble målens spiller i september vel, i La Liga, så selvfølgelig har han et kjempehøyt nivå. Det har Zidane sett og ønsker å implementere i sitt lag, og da kan det ikke koste noen ting å hente tilbake, for det er vel kun en slags form for kompensasjon for at de henter han ett år tidligere enn det som var avtalt. Dermed så er det han som skal inn og så skal jeg si forvandle denne Real Madrid-midtbanen. Har du et øyeblikk, en passning, en scoring, en dribling, en situasjon som du tenker som skilte seg ut for deg i fjor? Det var en situasjon, altså uten å ta målene av sistene, for det har alle sett, men jeg var på den kampen mot Atletico Madrid, og da var det en gang hvor han kjørte en dribling på Saul, altså spansk landslagsspiller, en av de største i Spania, og Saul ble ordentlig dritig ut. Altså han dreit ut en av de største spillerne i Spania, så fikk han til å se det som en guttespiller, og da tenkte jeg, wow, her har man noe som er helt, helt spesielt, så det sitter jeg igjen med. Å se Ødegaard i den stjerne-line-upen i Madrid, hvor mye spilletid tror du han kommer til å få i år? Kommer vel an på skaden hans da. Han har en kneskade fortsatt, og det er jo, man håper vel at han skal i hvert fall være med i en tropp mot Getafe. Nå skal Real Madrid spille en uke etter resten, fordi at de har fått utsatt kampprogrammet sitt. Så han kommer nok til å spille en del, fordi det blir så mye kamper. Som jeg sa, det er komprimert sesong. Han kommer til å være et rotasjonsalternativ. Og Luka Modric er 35. Så han må jo inn og på en måte ta over den rollen etter hvert. Og det er det Real Madrid tenker at han skal gjøre også. Så mange som sier at han kommer til å spille noe særlig. Det tror jeg er rett og slett feil. Jeg tror han kommer til å spille veldig, veldig mye den sesongen, gitt at han klarer å komme seg tilbake fra den kneskaden. Det har vært mye snakk om Lionel Messi i sommer. Kommer han til å dra? Kommer han til å bli? Kommer han til å dra til City? Kommer han til å bli i Barcelona? Og hvilket forhold har han nå til fansen i Barcelona? Er det fortsatt på hans side? Ja, det vil jeg si. Altså, det har vært en pågående feide mellom Barcelona-spillerne anført av Lionel Messi og Barcelona-styret anført av Josep Bartomeu. Der har vel supporterne hele tiden vært på Messi sin side. Han er den største spilleren i historien deres. Altså, du kommer ikke noe større enn Messi. Man snakker om at han skal ha 10 statuer utenfor kamp nå og vondt verre når han legger opp. Så, altså, dette her er så stort som du får det. Det som er det store spørsmålet, tror jeg, og det mange lurer på, er hvor motivert er han egentlig denne sesongen her? Han har et år inne i kontrakten sin og har bekreftet at han har bedt om å få dra. Der har han fått nei på grunn av denne kontraktsstriden og klausulstriden som har pågått. Men supporterne kommer til å være i ryggen hans, så spørs det om han kommer til å være like motivert å gi tilbake til dem denne sesongen her. Vi spoler noen år tilbake, og så ser vi på dette, Jonas. Her er Messi 16 år. Si litt om hva du føler og tenker når du ser dette. Det jeg tenker er at det er et helt unikt talent, og vi har aldri sett noe lignende. I mine øyne, tidenes beste fotballspiller. Man så det veldig tidlig at det var noe helt eget ved ham, men når man klarte å ta det videre på seniornivå, det var vel det man kanskje lurte litt på, og svaret har vi fått se de siste 10-15 årene, holdt jeg på å si. Altså, det har jo vært helt latterlig hvor god han har vært. Her spiller han i 3. divisjon. Han er 16 år, ganske, ja, ett år vel, før han får sjansen på A-laget. Du ser at han har noe spesielt. Definitivt, men det har man sett med veldig mange spillere. Altså, Bojan Kirkic for eksempel også, var det masse forventninger til da han holdt på slutten av 2000-tallet, midten av 2000-tallet, men Messi er vel kanskje den som virkelig har klart å ta den dominansen fra det nivået og opp på seniornivå og gjøre seg selv enda bedre, og til og med finne nye posisjoner hele tiden der han kan påvirke laget på positiv måte. Hva er det som er så spesielt med spillestilen til Messi da, som gjør han så unik, så spesiell, tenker du? Hvor skal man starte? Altså, Lionel Messi
når det kommer til kontroll av ballen, spilleforståelse, passningsregister, avslutningsferdigheter, altså det som Messi det at han klarer å føre ballen så nær kroppen hele tiden, virker som om ballen en del av kroppen hans tidvis, og klarer å løpe i så stor hastighet. Det som litt rart på han det at han ikke så veldig tofota. Han jo venstrebent, men du klarer fortsatt ikke, og du vet jo hva han skal gjøre, og det en ting, men å stoppe det noe helt annet. Og det ingen som har klart å stoppe det effektivt, i hvert fall over lengre tid i løpet av hans karriere, som jeg tror det som til slutt kommer til å stadfeste han som den største spilleren noensinne. Vinner de i år? Nei, det gjør de ikke. Det tror jeg Real Madrid gjør. Jeg tror de vinner La Liga, og så tror jeg ikke Barcelona kommer til å klare å hevde seg i Champions League heller. Men, jeg lar meg gjerne bli motbevist. Vi får se.